Hei og velkommen til Norwegian Connect. Stedet der du lærer norsk kjapt og uten fiksfakseri. I dag ser vi på 5 superenkle tekster på A1-nivå. Familie, park, kafé, vær- og bussturen, hele pakken. La oss hoppe rett inn. Min familie. Jeg heter Ola. Jeg bor i et lite hus. Familien min er ikke stor. Jeg har en mamma. Hun heter Maria. Hun liker kaffe. Jeg har en pappa. Han heter Erik. Han liker å lage mat. Jeg har en søster. Hun er 10 år gammel. Hun heter Sara. Hun liker å danse. Vi spiser middag sammen hver dag. Vi snakker om dagen vår. Mamma ler mye. Pappa forteller små historier. Sara viser nye tegninger. Jeg liker familien min. Vi hjelper hverandre. Vi går turer sammen. Familien min er viktig for meg. En dag i parken. Det er lørdag morgen. Jeg går til parken. Været er fint i dag. Sola skinner litt. Det er mange mennesker der. Jeg ser barn som leker. Jeg ser en hund som løper. Jeg setter meg på en benk. Jeg drikker vann. Jeg hører fugler synge. Jeg smiler. En liten gutt mister ballen sin. Jeg henter ballen. Gutten sier takk. En kvinne går tur med en katt i bånd. Det ser morsomt ut. Jeg tar et bilde av trærne. De er grønne og store. Jeg går en liten runde. Jeg ser en and i vannet. Parken er rolig. Jeg liker å være her. Jeg går hjem etter en time. En tur på kafé. Jeg er litt trøtt i dag. Jeg går til en liten kafé. Den ligger på hjørnet. Inne er det varmt og hyggelig. Jeg bestiller kaffe. Jeg bestiller også en kanelbolle. Damen bak disken smiler. Jeg finner et bord ved vinduet. Regnet faller ute. Jeg ser folk gå forbi. Noen går fort. Noen går sakte. Jeg tar en slurk kaffe. Den er sterk. Jeg liker smaken. Kanelbollen er myk. Jeg leser litt på mobilen. En mann kommer inn og sier hei. Han kjenner meg. Vi snakker litt om jobben. Kafeen blir full av folk. Jeg drikker opp. Jeg går ut og føler meg bedre. Været i dag. Jeg våkner tidlig. Jeg ser ut av vinduet. Været er ikke så bra. Det regner.
Skyene mørke. Jeg tar på meg jakke. Jeg går ut. Det blåser litt. Gata våt. Folk bruker paraply. En dame løper til bussen. En mann holder kaffekoppen tett. Jeg går sakte. Regnet kaldt. Jeg hører biler på veien. Jeg ser en katt under et tak. Den ser våt ut. Vinden blir sterkere. Jeg bestemmer meg for å gå hjem. Jeg lager te. Jeg setter meg i sofaen. Været dårlig, men dagen ok. Bussturen. Jeg venter på bussen. Det kaldt. Jeg ser på klokka. Bussen litt sen. Endelig kommer den. Jeg går inn. Jeg finner en plass ved vinduet. En gutt sitter foran meg. Han hører på musikk. En eldre dame setter seg ved siden av ham. Sjåføren sier velkommen. Bussen begynner å kjøre. Jeg ser trær og hus. Jeg ser en mann sykle. Jeg ser en hund ved veien. Bussen stopper mange ganger. Flere mennesker går av. Noen går på. Det blir stille i bussen. Jeg liker roen. Etter noen minutter jeg framme. Jeg går av og sier ha det.